Ok, så hva dere ser egentlig her er da hvor jeg har sminken min, hvor jeg gjør meg klar, hvor jeg egentlig oppbevarer alt. Så det jeg tenkte at vi skal gjøre er at vi først skal se hva som befinner seg her oppe, og så går vi videre til denne skuffeseksjonen her, og til slutt så tar vi skuffeseksjonen her. Det dere ser er egentlig fra IKEA. Jeg har da Alex skuffene både her og her. Jeg har speil og lys fra IKEA her. Dette her er sånn at man kjøper separat, og man kjøper også pæren separat. Speilet er også fra IKEA, og bordplata som er over disse skuffeseksjonene er også fra IKEA. Jeg skal prøve å linke alt under. Og den lille stolen er også fra IKEA. Så det vi kan gjøre da, er at vi bare kan gå rett inn på bordplata og se hva som befinner seg der. Vi starter med den lille kurven her. Her har jeg egentlig kun hudpleieting og altså ting jeg bruker for å fjerne sminke. Jeg har noen sminkservietter, jeg har Garnier sitt vann. Jeg bruker jo dette her bare sånn at jeg kan fortsette å bruke Bioderma som jeg har her nede. Jeg har en toner som er utrolig, utrolig, utrolig god, som jeg ikke aner hva jeg skal få tak i. En Lacombe serum, noen sånne, hva er det, bomullspadder. Jeg har en antibac, jeg har noen sånne små prøver, jeg har sånn øyesminkefjerner, jeg har min Bobbi Brown øyenkrem, og jeg har også en klinikk, sånn anti-blemish solution oppi der. Ved siden av den kurven hvor jeg har alle hudpleietingene, eller noen av hudpleietingene, så har jeg børsene og svampene mine, så vi kan gå litt nærmere og se på de. Den dere ser her er den jeg har hovedparten av børsene mine. Jeg har ekstremt mange koster. Den er delt opp i seksjoner, så den har 4 seksjoner foran og 2 seksjoner bak. Det jeg har gjort er at jeg har ansiktskoster bak, og jeg har øyekoster foran, så i denne lommen så har jeg på en måte ansiktsbasekoster. I den andre lommen her så har jeg ansiktskoster som blush, bronzer, highlight, sånne type ting. I den forreste seksjonen her så har jeg også ansiktsbørste, men som er litt små, som fort blir borte blant de andre. I den her så har jeg blendingkoster, i den her så har jeg flate, leggende skyggekoster, og i den her så har jeg små detaljekoster. Så her har jeg egentlig alt fra Sigma, Royals, Real Techniques, jeg har Blank Canvas Cosmetics, jeg har Makeup Mecca, Eco Tools, ja. Egentlig alt mulig rart, men det meste er Real Techniques, Royals og Blank Canvas Cosmetics. Ved siden av den her så ligger bare de dobbeltsidekostene jeg har, som ikke passer noe sted. Og i denne her, som er bare en gammel Q-tipsholder, så har jeg Suiva-settet mitt. Så her er da alle Suiva-kostene jeg har. Jeg kjøpte et sånt set på Douglas, så bare samlet jeg de i den her, sånn at hvis jeg skulle bruke de sammen i en video eller sånn, så er de bare lett tilgjengelig sammen. Og i denne her så har jeg svampene mine. Jeg har fra Kicks, Real Techniques, Beautyblenderen. Jeg har en fra Blank Canvas Cosmetics, og jeg har en fra Inglot. Ved siden av speilet her så har jeg en slik akrylisk skuffeseksjon. Den består av 2 deler. Det er en 2 drawer her på toppen, og så er det en sånn femmer her. På toppen her så har jeg bare alle slags sprayer, så setting sprayer, MAC Fix Plus og sånne type ting. Her så har jeg 2 sånne kremer som gjør deg litt brunere, og bak den så har jeg et sånt MAC Pigment Set som jeg kjøpte, jeg tror det var i julekolleksjon. Helt supert, hvor sjelden man bruker pigmenter, så er dette en perfekt størrelse. I den øverste skuffen her, den kan jeg ikke ta helt ut, for den støtter nemlig den plata her. Så har jeg noen sånne små paletter. Jeg har Naked Basics, jeg har noen Wet n Wild trioer, den her I'm Getting Sunburned, Walking on Eggshells, og favoritten min Silent Treatment. Jeg har en liten Too Faced, sånn trio-sak. Jeg har en Isadora Quad, så jeg har bare sånne små paletter, og det endrer veldig hva jeg har oppi her. I neste skuff så har jeg mascaraer, og i Makeup Clean-out-videoen min så kommer det til å bli kastet kjempe mange mascaraer. Det er så mange her som er gamle. Det er veldig mange jeg har kjøpt om igjen. Det er derfor jeg ser mange like fra forrige kolleksjon, men noen av de er også bare alt for gamle. Her har jeg mye Maybelline, jeg har noen Rimmel, Jordana, Benefit, YSL, Kevin & Kwan, Bourjois, Max Factor, ja, litt
alt mulig. I den første her så har jeg alle mine Revlon lip butters. Jeg har en Chanel leppestift her i fargen Boy. Jeg har en MAC leppestift her, og den pleier egentlig å ligge bak. Den bare detter litt fremover. Det en MAC fra Toledo-kolleksjonen, og så har jeg de andre MAC leppestiftene mine her. Jeg har noen Revlon leppestifter og noen Too Faced leppestifter, og så har jeg også to Too Faced lipliner. I den neste så har jeg litt random merker. Jeg har mye av det jeg liker best å bruke, så jeg har Soap & Glory sine Sexy Motherfuckers, som jeg har vist og snakket masse om før. Jeg har en Lancome lipgloss, jeg har en NYX lipgloss i beige, som bare en av de aller beste. To Clarins sånne Instant Lip Perfectors, noen NYX, Too Faced Melted. Jeg har en liten Gloss & Glow fra Lancome. Bak her så det noen Elf Matte Lip Colors, som kjempe, kjempe gode. En Revlon sånn pennesak. Her har jeg en fra Soap & Glory, Sleek og Makeup Mecca helt bakerst. Og i de nederste her så endrer jeg veldig på hva jeg har. Akkurat nå så har jeg paletter der. Det egentlig litt for å bare huske å bruke de. Så i den første så har jeg en av mine Paris Atelier Paris paletter. Dette her T10. Jeg har Nude Dude fra The Balm og Lorac nummer 1 fra Lorac, Lorac Pro. I den neste så mine altså favorittpaletter nå for tiden, det Atelier Paris scene i T19. Den helt nydelig og veldig varmtonet. Jeg har mine to Too Faced paletter, Natural Eyes og Boudoir Eyes. Elsker de palettene, dere har garantert sett de før. Og Anastasia sitt Tamana palett, og denne skuffen her med disse palettene absolutt min favoritt nå om dagen. Ved siden av denne akryliske skuffen her så har jeg en sånn fra Klaus Olsen med litt alt mulig oppi, som ting jeg trenger for å gjøre sminke, men som egentlig ikke har noe plass. Jeg har vippetang, jeg har pinsetter, jeg har MAC Brush Cleanser, Q-tips, bånd til å holde bort håret, jeg har en sånn sovespray, jeg har en deodorant, solkrem, alltid viktig å ha. Jeg bruker Biotherm sin 30 Cream Dry Touch. Den kjempefin, for den blir helt tørr når du tar den på. Han blir ikke sånn klissete, så den fungerer godt under sminke. Så her egentlig bare alt mulig random småting som jeg trenger, men som ikke hører til noen plass. Da kan vi starte på venstre siden av sminkebordet mitt i den øverste skuffen. I den øverste skuffen her så har jeg, som dere kan se, blush. Det vel det sminkeproduktet jeg har mest av. Jeg har ekstremt mye blush. Jeg har delt meg opp i noen sånne holdere fra Europris. Denne her også fra Europris. Og så ligger noen på siden her, de som sånne store paletter. Jeg kan vise dere de bakerst. Der har jeg NARS sitt Virtual Domination palett. Det kjempefint, også med en bronzer. Det ser ut som det. Så i dette her, har jeg MAC palettet mitt. Der har jeg Peaches, Fleur Power, Spring Sheen, Dame, Mocha og Plum Foolery. Lenger frem her så har jeg Hourglass sitt Ambient Lightning Blush palett. Dette her helt nydelig. Jeg har det i pakka fordi jeg vil beskytte palettene. Og så har jeg Benefit sitt Cheeky Sweet Spot palett, som jeg har en review på, som jeg kan linke under. Den ser sånn ut. Har 5 brusher fra Benefit, en prøve på highlighter og Hoola bronzer. I denne store holderen her så har jeg egentlig alt av de brusherne jeg bruker mest. Der har jeg alle Toledo-kolleksjon brusherne fra MAC. Jeg har Estée Lauder blush, som en av mine absolutt favoritter. Her har jeg noen fra The Balm. Jeg har også Fret Boy, som egentlig skal stå der. Her har jeg noen kremblusher fra MUA. Jeg har en Sleek blush. Her en del fra NYX. Jeg har også en Jordana og en fra Bourjois. Her har jeg de tre Tarte blushene mine, som jeg forguder. NYX sine kremblusher. Jeg har tre av de som jeg også elsker, og Bobbi Brown sin Nectar blush. Her har jeg en blush fra Illamasqua, og alle disse her de rose blushene fra Milani, som helt fantastiske, så mye verdt for pengene. De koster $10 på Beauty Joint, og bare helt fantastiske. Og her har jeg fire av Milani sine baked blushes. De også helt super. Dere kan jo se at jeg har en liten Milani-obsession her. Så Milani absolutt verdt å sjekke ut, og jeg kjøper alle mine Milani-blusher fra Beauty Joint.
Bak den kurven her så har jeg egentlig bare brosjer jeg ikke bruker lenger. Her det noen fra MUA, Fashionista. Jeg har noen fra Bourjois, Maybelline. Dette her en sånn typisk makeup clean-out-kurv. Så det var blushene mine. I den neste skuffen her så har jeg pudre, highlighter, bronzer og konturprodukter. Du kan se i den bakerste kurven her så har jeg en del fra MAC. Jeg har også deres Prep & Prime, det helt fantastisk. Jeg har Maybelline, Rimmel, Benai. Bak her så det et sånt ELF-pudder, også et ELF Eye Brightener-pudder. Jeg har også her Ambient Lightening-pudderne fra Hourglass. Oppi denne neste her så har jeg highlighterne mine. Der har jeg en Bourjois Bronzing Duo. Jeg har Physicians Formula. Denne her fra Wet n Wild, NYX Krem, Illuminator, Makeup Mecca. Og så har jeg mine tre favoritter som fra Becca. Disse her helt, helt nydelige. I den neste her så har jeg bronsere, så dette her da de jeg hovedsakelig bruker som bronser, ikke nødvendigvis til noe særlig kontur. Her bak så har jeg Chanel sin krembronser, jeg har en Milani, Too Faced, Makeup Mecca, MAC pudder bare i en mørkere farge, jeg har NYC, The Body Shop, dette her en fra Revlon som kjempegod, en fra Bourjois, og en til her fra Bourjois. Foran her så har jeg Inglot palette. Der har jeg en highlight, et sånn gultonet pudder, en kontur og en blush. Jeg bare synes den passet best her, og favoritten min uten tvil det pudret der. Jeg tror det 503. Og i denne kurven så har jeg kun konturprodukter. Jeg elsker kontur, så dette her liksom min sånn elskede kurv. Her har jeg Illumasca sitt krempigment i Hollow. Kevin & Kwan sitt sculpting powder i Medium. Jeg har NYX sin, ikke kremblush, men blush i taupe. Jeg har en Maybelline Fit Mystique i en mørkere farge. Make Up Store sin eyeshadow i Masai. Jeg har Illumasca sin eyeshadow i Heroin. Dette et ganske nytt kjøp for meg. Den kjempefin. Jeg har også Sleek sitt Contour Kit og Anastasia sitt Contour Kit. Så alt oppi her egentlig kontur og noen sånne som både paletter og kontur. I denne skuffen så har jeg primer, concealer og foundation, så når jeg vanligvis gjør sminken min så starter jeg på midten og jobber meg oppover. Dere kan se at foundation også noe jeg har latterlig mye av. Jeg har alt for mye. Jeg har en del her fra Bourjois. Dette her en fra Makeup Forever. Jeg har Benefit, Maybelline, Glow Minerals. Jeg har Giorgio Armani. Jeg har L'Oreal, Estée Lauder, Chanel. Denne her elsker jeg. NARS, MAC, Revlon, Estée Lauder. Også elsker den her. MAC, Isadora. Og på siden her så har jeg en sånne BB creamer, CC creamer og en fra Wet n Wild. Min absolutt favoritt Bourjois sin CC cream. Den nydelig. Og under her så har jeg Revlon Colors Day Whipped og en ny en fra Bourjois som veldig, veldig rar. Veldig, veldig rar. Bak her så har jeg primere. Der har jeg Chanel, Hourglass, Rimmel, jeg har The Body Shop, Laura Mercier. Jeg har en til fra Rimmel. Jeg har Benefit baki her. Dette her fra Soap & Glory. Og den her fra Garnier veldig fin. Ja, litt forskjellig baki her. Og her så har jeg concealere. Her har jeg først og fremst mine elskede Bobbi Brown. Jeg har noen NYX Concealer Jar. Så har jeg Benefit sin Fake Up. Den fantastisk. Collection, Maybelline, Rimmel. MAC, NYX, jeg har en fra Dior, Bourjois og LA Girl, det det jeg ser? Også den her fra LA Girl, den kjempe, kjempegod. I denne skuffen så har jeg mesteparten av palettene mine. Jeg har High End her og Drugstore her. Her har jeg Naked 2 og Naked 3. Jeg ikke så stor fan. Jeg har Lorette Unzipped. Jeg har Nude. Så dette her da resten av paletten mine enn de som oppe der. Jeg har Inglot, en femmer og en tier som dere har sett flere ganger. Jeg har
Tarte sitt Tartelett-palett som er nydelig. Jeg har mitt MAC-palett som jeg kjempeglad I. Så har jeg en til fra The Balm. Dette Meet Matte Nude. Så har jeg to settpaletter. Dette det ene. Her har jeg noen Make Up Geek øyenskygge som ikke passer inn I det andre. Jeg har en Inglot øyenskygge og en Make Up Geek blush rett der. I det andre settpalettet mitt så har jeg alle Make Up Geek øyenskyggene. Dette på en måte mitt nøytrale Make Up Geek palett som jeg så glad I. Jeg har laget en video på dette her og Inglot palettet mitt som jeg kan linke under. Jeg har også Urban Decay sitt Vice 3-palett som jeg var så heldig å få tak I. Det ser sånn ut og også veldig, veldig fint. Bak her så har jeg Drugstore. Der det mest Sleek. Jeg har disse fire her fra Sleek. Jeg har noen fra MUA. Jeg har dette palettet her som fylt med Coastal Sense øyenskygger. Jeg bruker ikke det så fryktelig mye. Jeg har Wet n Wild der. Jeg har flere fra MUA og et Elf blush-palett som ser sånn ut. Helt bakerst der så har jeg også mitt eget lagde Elf blush-palett og noen store paletter fra eBay. Jeg har også et Balm Bon Voyage-palett bak der. Det paletter som egentlig litt ryddet bort kun å ta fram hvis jeg trenger det til noe spesielt. Så det palettskuffen min her. I den siste skuffen, og nå vi helt langt på gulvet, så har jeg hudpleie. Jeg har egentlig ikke organisert det så kjempebra. Her har jeg mye sånn flytende tonere og rensevann. Jeg har også en Elizabeth Arden 8 Hour Cream. Den jo magisk. Her så har jeg en del kremer. Jeg har Chanel, jeg har Elizabeth Arden, jeg har L'Oreal. Den her kjempegod. La Roche-Posay. Jeg har Lancome. Jeg har Nivea. Bare alt mulig rart. Og så har jeg også et Nivea micellarvann som fryktelig. Ikke anbefaler den. Her så har jeg mer sånne pleieting, sånn som skrubber. Jeg har masse masker baki der. Jeg har også en liten Bioderma som jeg tar med meg på reise. Og I den her så har jeg masse prøver, så det sånne små størrelser av alt mulig. Og helt bakerst der så har jeg ekstra Bioderma som ligger her. Og flere sånne cotton pads. Så det den hudpleieskuffen der. Så går vi over til den høyre siden av sminkekolleksjonen min. Her det ikke kun de to øverste skuffene som har sminke I seg. I den første her så har jeg alt som har å gjøre med øynene. Her så har jeg da delt inn litt grann sånn at det organisert. Jeg har øyenskygge primere her. Jeg har NARS, Too Faced, Lorac, Milani og noen prøver fra Urban Decay. I denne siden her så har jeg kremøyenskygger, så jeg har MAC Paint Pots, jeg har tre av de. Jeg har Maybelline Color Tattoo, hele den raden her. En NYX Eyeshadow Base, den hvit. Og en fra Sigma I Strike. Ved siden av den så har jeg single øyenskygger, og her har jeg fra MUA, en fra Elf, Bourjois, Kiko, og disse to her fra Elf. I neste så flere single øyenskygger. Her har vi fra Elf. Disse fire fra NYX. Disse her to fra Makeup Store. Så har jeg to av L'Oreal sine Infallible. En fra Catrice. En fra Wet n Wild. En av Wet n Wild sine nye. En gammel fra Milani som nydelig. Jeg har en Lancome. En fra Stila. Og et MAC Pigment. Ved siden av der så har jeg Jumbo Pencils. Der det fra Rimmel. Jordana, Milani, de fleste fra NYX, en fra Make Up For Ever og en fra Elf. Og helt bakerst her så har jeg single øyenskygger som jeg ikke bruker så alt for mye. Jeg har også noen paint eller sånne kremøyenskygger fra Elf. Jeg har noen pigmenter, et fra Make Up Geek, et fra Kulsk, jeg vet ikke hva man sier det her engang, og litt sånne random ting bakerst. I den andre skuffen her så har jeg leppeting, og her det øyenbrynsting. Der har jeg en fra L'Oreal, Anastasia, Isadora, Elf, jeg har fra Soap & Glory, Elf, Ico og Sleek. Jeg har ikke så veldig mye brynsting. Så har jeg eyelinere her. Jeg har fargede eyelinere og nøytrale eyelinere. Så her har jeg fra Urban Decay, Maybelline, Wet n Wild, samme her MAC. Maybelline, Rimmel, Stila, så har jeg den som jeg liker aller best her fra Fashion Formula,
Jeg har fra en Frans Maurits, Too Faced, litt forskjellig. Og bakerst her så har jeg leppeprodukter. Da har jeg noen lip liner her. Der har jeg fra Elf. Jeg har fra MAC, Rimmel, Maybelline, litt forskjellige. Så har jeg tre nye leppestifter. Jeg har en fra Rimmel Kate Moss og to fra L'Oreal sin Nude Collection, som kjempefine. Jeg hadde bare ikke noen annen plass til de. For bakerst her så ligger egentlig leppestifter jeg ikke bruker, som sånne billige fra MUA og sånne ting. De bare der. Og her så har jeg noen lipglosser som ikke fikk plass i den akryliske på toppen. Der har jeg fra Dior Cosmetics, ja, Bare Minerals, Flower, Lancome, Lumene. Jeg har en fra Rimmel, litt sånne ymse der, og en random baby lips. I neste skuffene så er det ikke noe sminkerelatert. Jeg har neglelakker her, jeg har vipper, litt hårting og sånn ymse greier. Jeg har ikke tenkt å gå gjennom alt det. I det neste så er det egentlig bare et evig rot. Der har jeg hårting, og jeg har også sminkemapper. Der har jeg backup-ting og sånt. Og i det aller siste så er det virkelig ikke noe å gå gjennom. Det er bare hudpleieting. Jeg har noen solkremer, vanlige kremer, oljer, bare helt random. Dette var da min sminkekolleksjon. Jeg håper virkelig at dere likte å se den. Jeg liker den veldig godt. Jeg vet den for stor, men... Det er også derfor jeg skal ha en make-up collection clean out nå snart. Den kommer til å være på engelsk. Så hvis dere lurer på noe som helst, hvis det noe dere vil se mer av, så si gjerne ifra. Jeg svarer alle som vanlig nede i kommentarfeltet. Da vil jeg bare si tusen takk for at dere så på, og vi snakker siden. Ha det!